Obos. Ja, det har noe med leiligheter å gjøre i hvert fall, det vet jeg. Ja, det er et boligbyggelag. Obos, ja, det er Oslo Bolig og Sparelag, det heter. Jeg mener at det er en bra ting, det der Obos. I dag bygger de litt dyrt, men det er de ikke alene om. Det er jo alle som har med dette å gjøre. Fem års stans i boligbyggingen førte til at boligmangelen, som også hadde eksistert før krigen, ble ytterligere skjerpet. Problemene ble så store at Oslo kommune måtte engasjere seg i langt sterkere grad enn tidligere. Og etter 1945 ble den kooperative boligbyggingen den viktigste faktoren i utbyggingen av byen. Gjenreisning og atter gjenreisning er en parole som prentes inn i folk hver dag, hver time. Gjenreisningsproblemet i sin helhet må løses. Alt er viktig og alt haster. Men fremfor noe annet er det vel i dag den skrikende bolignøden som avhjelpes. Og den vil bli avhjulpet. Det er noen av de nye storbyggene boligselskapet Obos har satt i gang med kommunal støtte vi her tar en runde til. Arbeidet går med liv og lyst, og det skal ikke vare mange månedene før de første 1000 leilighetene er klar til innflytning. Tveita er et av de nyere Obos-feltene. Ja, de bor i denne høyblokken bak oss. Hvilken etasje? 11. etasje. Hvordan synes dere å bo i en sånn blokk? Ja, det er både og det. Fin ettermiddag solhage når vi kommer hjem fra arbeid. Og så er det stille og rolig her, oppe hos oss. Jeg har inntrykk av at her baserer man sitt liv på familieliv, nemlig inn den enkelte leilighet. Man tar heisen opp fra bakken, og dermed så har man, skal vi si, forlatt verden for øvrig. Jeg stermer for høyblokker. Jeg mener at det er en rasjonell måte å bygge på, når det er sånn tomtemangel. Selve blokka, når den kommer inn, er ikke akkurat tiltalende gråhuset der. Men når den kommer inn, så synes det at leiligheten er god lys og pen og godt innrettet. Det er forbausende ofte å legge merke til at man må ned på bakken for å kjenne, føle hvordan været virkelig er, hvordan det føles å være utenfor blokken. Og jeg for min del liker godt å komme så høyt opp som her i 7. etasje. Og jeg kunne godt tenke meg å bo høyere opp der også. De har bodd her i 2,5 år? Ja, 2,5 år, ja. Siden april 68. Hvordan er kontakten med naboer? Det er omtrent ingenting. Du kjenner omtrent ingen i blokka? Nesten ingen, nei. Det er de aller nærmeste var jeg som jeg hilser på. Det å være enslig i en blokktrykk som dette, det er vel stort sett å være livet anonym. Det er for stort, det er for liten kontakt med folk. Man føler seg som, skal vi si, som man bor i et bur. Men de han møter ute rundt her, blokka her og inne i blokka i heis og alt, det er alltid veldig hyggelige mennesker. Hva mener de om Obos som organisasjon? Fungerer den og borettslaget? Jeg synes det fungerer godt, ja. Jeg synes det. Hva har borettslaget gjort som er positivt? Ja, det lar vi pent rundt med grønt arealer, og det er jo upent etter hvert her, ja. Men det er mange som ødelegger med ripestykker og ødelegger peker og det, barn som ødelegger mye. Kan du fortelle litt om hva dere gjør i fritiden etter skolen? Ja, samles i en gjeng da, som pleier å holde seg utenfor høyblokka. Du får lov til å stå utenfor der? Nei. Sinte leieboere kommer ofte til alle og sånt. Henter politiet hjem. Dere som bor i høyblokkene, har du noen gang snakket om muligheter til å få innrede et hobbyrom eller bruke kjelleren? Ja, vi hadde hobbyrom i Nakkes vei, men det ble jo stengt. Hvorfor? Jo, det var så mye bråk og sånn der nede, og folk klagde. Så da stengte styret. Det er jo klart det blir jo noe ensidig, fordi det blir barn og husmødre. Men der hvor, i alle steder hvor folk bor, der er det jo stort sett vært vanlig at mannen har vært borte, og fruen har vært hjemme med barn. Det finner dere i? Ja, ikke så mye vi skal ha sagt.
ring deg som du en tar frigjort opp sted. Ring i en verven som under tar fri. Sving deg med due til livet og kjønt. Oslo er nå på det nærmeste ferdig utbygget. De mulighetene som fremdeles er tilbake er sanering av eldre bebyggelse og utnyttelse av det som enda finnes av tidligere jordbruksarealer. Tomtesituasjonen gjør at OBOS blir nødt til å søke ledige byggearealer også utenfor Oslos grenser, i stadig større avstand fra arbeidsplassene og bykjernen. Ifølge langtidsplanene vil det være over 2,5 millioner innbyggere på Østlandet i år 2000. Omlag 1,5 millioner av disse vil bo i Oslo-området.